Ja. Jeg har kalt det anvendelser, men det jo egentlig bare litt grunnlaget for anvendelser. Da. Men jeg synes det et poeng å ha gått gjennom, passe langsomt, hvorfor det så interessant med en såkalt P1-overgang. Og det altså fysisk snakk om at vi har en P-type halvleder og en N-type halvleder som vi sitter sammen. Så her har vi P på ene siden og N på andre siden. Og spørsmålet skjer det noe interessant da? Det gjør det. Da kan vi tegne opp det energidiagrammet under her. Og la oss i første omgang bare tegne bunnen av ledningsbåndet. Plass her da. Toppen av valensbåndet der. Så har vi da, så jo ting litt annerledes på en og andre siden her. Hvordan ser det ut på P-siden? Jo, der har vi forurensningsatomer som tilsvarer at vi har et energinivå der, som betyr at vi har fått sparket opp elektroner derifra dit og skapt en masse hull, som betyr at vi har ledige tilstander sånn sett for elektroner da. Her. Også det fullt nedfor. Så har vi på N-sida det annerledes. Der har vi et energinivå der omtrent, som tilsvarer det femte elektronet som lett kan frigjøres og sparkes opp dit. Så her oppi har vi nå så mange elektroner at jeg velger å tegne det på den måten. Jeg kan også godt tegne inn sånne som det her da. Hull, elektroner. Så blir det problemer med notasjonen her etter hvert, fordi at på den siden her så ser jeg at jeg har en viss konsentrasjon av hull, og jeg på P-siden da. Tilsvarende her så det jo helt fullt overalt, så her har jeg ikke særlig mange hull, men har noen få konsentrasjon av hull på en sida. Den stor, den liten. Tilsvarende så har jeg konsentrasjon her av elektroner på en sida. Den stor, det alle de her. Så har jeg en konsentrasjon av elektroner på P-sida, den liten. Skal gjøre en grov tilnærmelse, så vil du si at den praktisk talt null. Den praktisk talt null. Den stor, og den stor. Om den like stor som den, det kan godt hende, men det ikke nødvendig. Du må tenke at det det, men poenget at det betydelig mange hull på P-sida, mange elektroner på en sida. Noen få elektroner på P-siden, noen få hull på N-siden. Hva skjer nå? Ja. Dette kunne jo nå se ut som en grei situasjon, men det altså forskjell på elektroner og hull. På samme måte som at det forskjell på blekk og vann. Hvis du dypper en dråpe blekk i et glass med vann, så blir jo ikke den dråpen med blekk en dråpe særlig lenge. Den vil begynne å spre seg utover. Og det på grunn av diffusjon. Blekket løser seg i vann, og der vi har en stor konsentrasjon av blekkmolekyler, så får vi en netto strøm av blekkmolekyler bort ifra der vi har mange, mot der vi har få.
Det är tillsvarende hvis du slipper ut en liten mängd gas I ett rum med luft så vill det också bredas ut av. Olika typer kan tänkas. Samma här då. Många elektroner där, få elektroner här. Det vill föra till en diffusion av elektroner från höger mot vänster. Här är många hull. Där är det nästan ingen. Det fører til en diffusjon av hull fra P-sida mot N-sida. Det på en måte det første som skjer da. I betydningen noe som skjer for å gjenopprette på en måte balansen eller likevekten her. Så punkt 1. Antall elektroner på N-sida. Mye større enn antall elektroner på P-sida. Antall hull på P-sida. Mye større enn antall hull på N-sida. Det gir diffusjon. Av elektroner. Fra N mot P, og av hull fra P mot N. Da er det to ting som skjer I neste omgang. For hvor lenge vil den diffusjonsstrømmen gå? Ja, den vil jo på en måte kunne gå den, så lenge det mange elektroner der å få der. Men den vil, altså den vil utlignes da, av en strøm den andre veien, som skyldes at det nå begynner å bygges opp et elektrisk felt, fordi at vi nå får en ladningsforskyvning. Husk på utgangspunktet så alt sammen elektrisk nøytralt. Hvis vi ser på det P-type materialet, så det like mange positive som negative ladninger overalt til enhver tid. Så det ingen netto elektrisk ladning. Men hvis vi begynner å flytte elektroner derifra over dit, og hull derifra dit, ja, så må det bety at jeg får negativ ladning på den siden, positiv ladning på den siden. Så her, skummelt å tegne alt for mye I samme figur, men Det må jo på et eller annet vis bli sånn. Jeg flytter negativ ladning, positiv ladning. Var det elektrisk nøytralt overalt, så må det bli sånn. Og jeg får et elektrisk felt på et eller annet vis I nærheten av grenseflata mellom det ene og andre typen halvleder. Det noe en ting. En annen ting som skjer, jeg nevnte sist, fordi at jeg tenkte at du kanskje hadde vært borte I det I kjemi, massevirkningslov for kjemiske likevekter, tilsvarende her. N gange P lik en konstant på en gitt. Side av grenseflata. Burde hatt det som en øvingsoppgave på neste øving, når jeg tenker meg om, men det tenkte jeg ikke på når du spurte om det. Når vi nå begynner å flytte noen elektroner over hit og noen hull over dit, så på en måte ødelegger vi den skal ha en bestemt verdi I produktet av elektroner og hull I en gitt type materiale. Så her N stor og P liten, men produktet skal være et eller annet ved romtemperatur. Og tilsvarende her, P stor og N liten, produktet skal være en konstant. Når jeg begynner å flytte over noen elektroner sånn, og noen hull sånn, så
endre det produktet seg. Og det endrer seg på en sånn måte at det blir for stort. Vi er enige om at vi får diffusjon. N gange P blir for stor. Og når den blir for stor, så må noe skje i betydning av at det må gå tilbake mot likevekt, sånn at det produktet får riktig verdi. Og det foregår ved at det elektronet som kom over der, det ramler rett og slett ned og fyller opp et hull her. Det kaller vi for rekombinasjon. Det høres jo ut som et bra begrep det. Et hull og et elektron slår seg sammen, rekombinere. Tilsvarende, et hull som gikk over dit, ja, vil fylles opp av et elektron på den siden. Så vi får rekombinasjon på begge sider. Det skjer i nærheten av grenseflata her. Gjenopprettes med rekombinasjon. Det vil jeg nesten si er det er ikke det aller viktigste poenget. Det viktigste poenget er det faktum at vi har fått en netto ladning minus og pluss, et elektrisk felt. Hvis vi har et elektrisk felt, ja, så får vi også en spenning. Så det systemet lager rett og slett en innebygd spenning helt av seg selv. For å motvirke den diffusjonsstrømmen her. Så vi får et elektrisk felt, og det var vi enige om, retning fra N mot P-siden. Og hvis du ikke har vært borte i elektrisk felt, eller ikke husker hvordan det var med retningen og så videre, så gå tilbake til et eller annet du har tilgang på. Elektrisk felt rettet fra pluss mot negativ ladning. Som betyr at vi får en innebygd spenning og hva skal vi kalle den nå? Jeg kaller den delta U. Og matematisk så er nå den spenningen her et integral av det elektriske feltet fra høyre mot venstre. Den vil være ulik for ulike materialer, men for silisium så vil den innebygde spenningen være av størrelsesorden en halv elektronvolt, nei en halv volt kanskje, skal vi si da, spenninger er volt, eller der omkring da, litt mer. Men nå har det skjedd ganske mange ting. Etter at jeg tegnet opp den her, så nå kan vi spørre oss hvordan når røyken har lagt seg nå. Den innebygde spenningen, den vil jo prøve nå å drive elektroner tilbake, og hull tilbake den veien. Men en plussladning der, sant, vil trekke elektroner tilbake, og støt og minusladningen der vil trekke hull tilbake. Så dette er på en måte noe som materialet må gjøre for å gjenopprette likevekt, fordi at den diffusjonsstrømmen kan jo ikke bare gå til evig tid. Da vil jo, ja, hva skjer da? Så den diffusjonsstrømmen balanseres av en strøm andre veien på grunn av den innebygde spenningen og det elektriske feltet. Og det skjer selvfølgelig ganske fort da når du lager noe sånt, men systemet lager seg en slags dynamisk likevekt her, som da ser sånn ut. Skal vi ta bort den her? Nei, vi kan ta den her. Der har vi, skal vi ta grenseflata der da.
Her bare noen sånne kontakter som vi kan sette på yttre spenning etterpå. Det skal jeg vente litt med. Der har vi P-siden, N-siden. Hvis vi nå I første omgang tegner opp den innebygde spenningen som funksjon av posisjon. Ja. Så vil den se ut omtrent sånn. Eller innebygde potensialet da. Elektrisk felt rettet den veien, høyere potensial der enn på den siden. En innebygd spenning, potensialforskjellen derifra og dit, den har jeg kalt for delta U. Ja, det var den. Så den altså direkte knyttet til, den skyldes, den polariseringen om du vil, plussladning der, minusladning og elektrisk felt. Så det det innebygde spenningen, eller potensialet. Energibånd. Ja, det her vil jo komme som et tillegg nå til de energibåndene her, på samme måte som om jeg hadde satt på et yttre felt og lagd den skjeve figuren som jeg hadde I forrige time. Så vi må på en måte legge den kurveformen der, det innebygde spenningen, til det energibildet her. Det vil føre til at det som toppbunnen av ledningsbåndet på en sida, den vil trekkes ned I forhold til på P-sida, og tilsvarende toppen av ledningsbåndet. Her det energi for elektroner, så jeg skal gange med en minus E, så jeg må på en måte tenke at jeg snur ting på huet igjen. Da. Det den elendige negative ladningen som hele tiden skape. Men energi, hvis jeg langt unna overgangen, så ser det sånn ut. Der altså bunnen av ledningsbåndet I P-materialet. Men på grunn av at potensialet endrer seg sånn, så får jeg en tilsvarende derifra ned dit omtrent da. Sånn, sånn og sånn. Blir formen på bunnen av ledningsbåndet når jeg går igjennom materialet. Og tilsvarende for egentlig andre ting, det som vi skal ha på plass, toppen av valensbåndet. Der. Der. Og en eller annen form på overgangen mellom der. Sånn. Sånn at vi finner igjen derifra og ned dit. Ja, den innebygde spenningen gange ikke 2,7, men elementærladningen nå da. Sånn det bare. E kan ikke finne opp nye symboler der. E elementærladningen noen ganger, og det naturlige tallet andre ganger. Så det blir nå likevektssituasjonen. Så nå har vi altså mange hull på venstre siden her. Vi har mange elektroner på høyre siden. Og så det fylt opp alt med elektroner under der. Der likevektssituasjonen. Det betyr at nå går det ikke lenger noe strøm her. Skjer det noe I det hele tatt? Ja, det skjer jo ting. Ting diffunderer fortsatt litt fram og tilbake, men så drives det tilbake av den innebygde spenningen. Nettoresultatet null strøm mellom overgangen her. Så den innebygde spenningen blir som et innebygd lite batteri, rett og slett, som sørger for å nulle ut den diffusjonsstrømmen som gikk der på grunn av konsentrasjonsforskjeller. Da
vi framme ved dagens hovedpoeng da, straks. Og det hva skjer nå når vi kobler det her til et batteri. For det her nå en diode. Og hvorfor den det? La oss tenke oss at vi nå har den her. P her, N der. Og så kobler vi til. Pluss der, minus der. Sånn. Yttre spenning, U. Ja, hvis strømmen skal gå noen vei, så må den gå den veien da. Fra pluss og gjennom. Sånn. Og så spørsmålet da, hvis vi sammenligner det her med akkurat det samme. Men med motsatt fortegn på den påtrykte spenningen. Da må strømmen gå den veien. Og det her noe sånn sett hovedpoenget med det jeg vil frem til her. Prøve å forklare nå, sannsynliggjøre, argumentere for at her blir strømmen stor. Her må strømmen bli liten. Og det som da skjer. Hvis vi sammenligner med den figuren her. Den innebygde spenningen, den tilsvarte at egentlig at vi fikk pluss her og minus der. Altså høyere potensial her enn der. Sant? Hvis vi nå setter på en yttre spenning med pluss der og minus der, så kan du tenke deg at vi motvirke den effekten her. Og egentlig på en måte gjenopprette flate energibånd gjennom hele, sånn som vi hadde i utgangspunktet. La oss tenke at vi har satt på en spenning der som ja, litt mindre enn den innebygde spenningen delta U. Sånn at jeg har fått utlignet den, men ikke helt. Det vil si jeg har fått løftet den her opp, men ikke helt opp, og tilsvarende her. Da ser det sånn ut. Da kommer bunnen av ledningsbåndet der. Og så nærmer jeg meg overgangen, og så går den litt ned sånn, og så bort der. Som betyr at det jeg står igjen med da, det må bli noe sånn som den innebygde spenningen gange ladningen, som den her bort på der, minus tilsvarende gange den på batterispenningen. Da nå mange elektroner her. Og så kommer ledningsbåndet, nei, valensbåndet, der, ned, sånn. Og så har jeg mange hull her. Og så det fylt opp her, elektroner. Men nå det en yttre spenning som prøver å drive strøm den veien, så vil si elektroner den veien, hull den veien. Og det ikke vanskelig å få elektroner opp i ledige tilstander her. Energiforskjellen her bitteliten. Skruer jeg opp den så den lik den, så får jeg nulla det ut, så blir det helt flatt. Man tenker her blir det en stor strøm. Tilsvarende, veldig lett å få hull
over fra P-sida mot N-sida. Strømmen blir stor. Stor strøm. Det to ord. Stor I. Mens her, derimot, skal vi flytte litt på denne. Sånn. Her har jeg satt på en spenning som forsterker effekten av det innebygde potensialet. For nå har jeg satt på mer pluss her, og mer minus der, så jeg øker den forskjellen mellom høyre og venstre sida enda mer. Det vil si jeg drar bunnen av ledningsbåndet ned på høyre sida, enda mer enn det innebygde potensialet gjorde, så da ser det mer sånn ut. Der. Og så blir det langt ned der da. Sånn. Og sånn, og sånn, og sånn. Sånn at forskjellen derifra og ned dit blir nå, for det første det innebygde potensialet ganger ladningen, pluss på absolutt verditegn, for den egentlig negativ, sånn som jeg har. Jeg mener, hvis den positiv, og jeg har snudd fortegn, så har den blitt negativ, så men de to bidrar på en måte på samme vis, da, med å forsterke den forskjellen der. Her har jeg riktig nok nå mange elektroner. Og her har jeg nå riktig nok mange hull. Men hvis jeg skulle ha fått noe særlig strøm nå, elektronen her kan jo ikke spassere inn der, for der er det et energigap, så der er det ikke lov. Så de må jo komme seg opp dit da. Men hvis vi tenker på den faktoren E opphøyd i minus energi delt på termisk energi, så blir det her en veldig lite sannsynlig prosess, rett og slett. Resultatet må bli en, ja, kanskje til og med bortimot null strøm. Eller hull måtte ha klart å komme seg helt ned dit. Elektroner måtte ha klart å komme seg helt opp dit. Strømmen blir liten. Hvorfor får vi noe strøm i det hele tatt? Ja, vi hadde jo skal vi se, hvordan blir det her da? Prøv å drive strømmen. Den veien. Elektroner den veien. Ja, elektroner må jo på en måte gå motstrøms her, så det er jo egentlig de elektronene her og de få hullene der da, som nå kunne tenkes å bidra til strømmen, men det er så lite av dem. Så den kan seile av gårde den veien, og den kan seile av gårde den veien, og gi en strøm, men den blir veldig liten i forhold til strømmen her, fordi at her har vi så mange flere ladningsbærere. So that's my point. Hvordan skulle vi uttrykke sammenhengen mellom strømmen og den påtrykte spenningen, det er jo gjerne det vi er ute etter. Hvis vi tar en motstand, så har vi Ohms lov, og vi er fornøyd med det. Her kan det jo ikke være riktig så enkelt, fordi at hvis det her hadde vært en vanlig motstand, så ville jo strømmen ha blitt like stor i ene eller andre retningen, hvis jeg hadde hatt samme antall volt koblet sånn eller sånn. Her har jeg sagt at strømmen skal bli stor når jeg kobler det opp sånn, og så kan det bli liten når det kommer opp sånn. Det har jeg argumentert for at sånn må det bli. Så da er spørsmålet, hvordan kan vi uttrykke det her matematisk? Sammenhengen mellom strøm og spenning, noe à la Ohms lov. Og poenget er at det er den
Boltzmann, såkalte Boltzmann-faktorene som vil komme inn. E opphøyd I, ikke minus, men pluss, og ikke U, men E gange U. Og her jo sjansen for fullstendig forvirring. Mulig. Der står det elementærladningen. Og der står det 2,718 og så videre. Men altså ladning gange spenning, det gir meg en energi. Termisk energi, dimensjonsløst oppi eksponenten. Hvordan vil den komme inn? Jo. Her bidrar den yttre spenningen på en måte til å øke strømmen eksponentielt, fordi at jeg på en måte reduserer den barrieren fra å komme derifra og opp dit, ved å løfte den her opp. Her det omvendt. Her gjør jeg det enda verre. Men hvis U-en min positiv I det tilfellet her, så blir det her et stort tall, hvis U blir større og større. Og her, hvis U-en negativ, og U blir større og større I absolutt verdi, så står det E opphøyd I minus noe som blir større og større, da blir det mindre og mindre. Så den faktoren vil komme inn I uttrykket for strømmen, enten jeg kobler det sånn eller sånn. Og at du skal kunne konkludere med det her sånn uten videre. La oss se på sluttresultatet da. Jeg må nå ha en eller annen størrelse med riktig enhet inn I bildet. Og så får jeg den her. Og skal jeg ha noe mer? Ja. Hvis jeg ikke har satt på en yttre spenning I det hele tatt, da står det 0 der. Men da får jeg jo ingen strøm. Så jeg må ha noe som gir 0 der, når den 0. E opphøyd I 0, det var enig med 1. Ja, har vi 1 og skal ha 0. Må vi trekke fra 1 da. Så det blir strømspenningssammenhengen for en sånn PN-kombinasjon. Hvordan ser den ut? Ja, en eksponensial funksjon. Vi skal plotte det her nå. Kunne jo bare putte det inn I en GeoGebra. Kunne du ha satt inn en temperatur, Boltzmannskonstant, ladningen der, og så satt inn noe volt der da, mellom pluss og minus 10 for eksempel. Men en eksponensialfunksjon minus 1, det noe som fort blir veldig stort da. Den må gå gjennom 0. Det var vi enige om, men vi måtte få 0 strøm når spenningen batteri var 0. Og så vil den gå opp på et eller annet vis. Og etter hvert, ja, den vil jo, det blir jo på sett og vis som en slags kortslutning da, hvis du setter på en litt stor spenning over en sånn medie, sånn som borte til venstre der. Du fjerner på en måte motstanden. Hva med andre veien? Ja, da står det E opphøyd I minus et eller annet. Hvis U-en da blir stor, så står det E opphøyd I minus noe som stort. Det praktisk talt 0. Da står vi igjen med minus 1 gange I 0. Så når det går andre veien, så må den her nærme seg en konstant verdi I den. Som tilsvarer den, ja, jeg husker ikke hva det heter. Det kan han, Nils Christian, si. Han kan navnet på alle de her. Han har mer et sånn anvendt innfallsvinkel til det her. Ja, og så må den nå på en eller annen måte henge sammen. Ja. Så sånn ser den
strømspenningskurva ut. Og da ser vi hvorfor det kalles en likeretter. Fordi at grovt sett så kan du si at det går ingen strøm, og det her er veldig liten strøm, når spenningen er negativ, så går det en stor strøm når den er positiv. Ofte vil du kombinere en sånn diode med andre ting, som motstander og så videre, sånn at ikke strømmen blir så stor at du brenner opp hele kretsen din. Da. Men da vil den her på en måte stå der og sperre for strømmen når du prøver å drive den i den retningen med negativ spenning, og så vil den lede godt andre veien. Hvis du skulle gjøre en veldig grov tilnærming av en sånn kurve som det her, gjør den enda enklere, så vil jeg ha tegnet den opp sånn. Null strøm hvis spenningen er negativ, fordi at den her er liten. Og null spenning hvis det går en strøm. Da er det måtte andre deler av kretsen som vil, ja, kunne måtte ha flyttet den litt, men her står det altså U lik null når I er større enn null. Og så står det I lik null når U er negativ. Litt sånn uvant måte å tenke på, fordi at vi tenker som regel hva skjer med strømmen når vi sitter på en spenning? Her har jeg sagt hva skjer med spenningen når det går en strøm. Men dette blir jo den enkleste måten å på en måte si hvordan en sånn diode fungerer i en elektrisk krets. Den ledes som, som et metall hvis vi prøver å drive strømmen den ene veien. Og verdien av strømmen blir på en måte begrenset av den motstanden vi har satt inn i tillegg. Og så går det ingen strøm hvis vi prøver å drive den andre veien. Kretssymbolet ser sånn ut. Det betyr vel at strømmen kan gå i pilens retning og ikke andre veien da. Så det betyr at vi har P der og N der da, hvis det er en P1-overgang. Så det blir på en måte som en slags, ja, det blir en kortslutning da. Hvis du er vant til å tenke på den måten. Når vi kobler spenningen med positivt fortegn, pluss på P-sida minus på N-sida. Og så blir det en åpen krets hvis vi gjør det omvendt. Stengt, åpent. Det var det hele. Så kan du jo lure på mange ting. Hva har det her med transistorrøret, det skal vel kanskje ingen snakke veldig mye om, for det er... Du skal si litt om det, bra. Hva skjer hvis du her... Ja, hvis du får lys inn, da. Det er jo sikkert noen som har et solcellepanel et eller annet sted. Da er det essensielt en masse sånne som står der og absorberer fotoner og sørger for å lage elektrisk strøm ut av dem. Absorpsjon av fotoner her betyr jo egentlig at du tar og lager elektronhullpar da, som kan bidra til strømmen når du kobler det til en lampe på stua. Så her kommer det da lys inn med energi, Plancks konstant ganger frekvensen, sånn som vi har snakket om for en god stund siden. Og så omvendt, hvis du sitter på en, hvis du driver en strøm igjennom, ja, så kan du få
Det må vel bli omtrent det samme som vi gjør her da. Det som skjer når det går andre veien, så kan vi jo få sendt lys ut. Da har du en lysdiode. Ja, har du en solcelle, så er virkemåten eller nytten at du absorberer fotoner, får generert elektroner og hull, og kan koble det til en yttre krets, lamper. Det er vel lamper stort sett. På hytta. Vanskelig å lage mat med det her. Det blir fort lite effekt, men i hvert fall fotoner inn, lage elektroner og hull, strøm og elektrisitet. Lysdiode sender strøm igjennom, får masse rekombinasjon, overganger fra elektroner og ramler ned i ledige hull, og sender lys ut. Det vel sånn grovt sett. Det skal du si litt mer om, skal du ikke? Eller hva er det? Ja. Ja. Alt jeg har sagt i dag finner du jo ingenting om i den boka, vil jeg tro da. Men det føler jeg på en måte er litt av mitt oppdrag her da, og jeg synes selv boka er litt, jeg skjønner ikke sånne framstillinger, fordi at jeg er vant til å tenke for vanskelig antagelig, men det står nok mer sånn kvalitativt om, ja da, men det står litt om noe sperresjikt og sånn, ja, er det egentlig argumentert noe særlig for det? Trymmer jeg på. Da er vi ferdige til kvart over.